Over et år siden har jeg lagt en video, akkurat som denne, som jeg snakket norsk. Men siden jeg har lagt den videoen, har jeg ikke snakket norsk i det hele tatt. Hallo YouTube folkens, og velkommen til en video på norsk. Før vi begynner, oversettelser på nederlandsk og engelsk dit i de YouTube captions. I denne videoen vil jeg snakke om hvorfor jeg har ikke snakket norsk siden jeg har lagd min siste video på norsk. Men før jeg gjør det, vil jeg snakke litt om hvorfor og hvordan jeg lærer norsk. Jeg begynte å lære norsk når jeg flyttet til Halden i 2015. Og jeg flyttet til Halden for en exchange mellom min høyskole og Høgskolen i Østfold i Halden. I Høgskolen i Østfold hadde jeg 4 timer på norsk hver uke. Det var 4 timer i uke som jeg og de andre exchange-studenter lærte norsk. Jeg hadde valgt å lære norsk på skolen bare fordi jeg trengte credits. Nesten å lære norsk, jeg også lærte om science fiction litteratur og om britisk litteratur og kultur. Norsk var litt av en add-on til de andre tingene jeg lærte i Høgskolen i Østfold. Men mens jeg var i Halden, jeg lærte å kjenne Signe. Jeg har kjent Signe i 5 år, kanskje, via YouTube. Men vi hadde ikke møtet før jeg flyttet til Halden. Og den første dagen Signe og jeg så hverandre, Signe kjøpte denne til meg. Harry Potter og De vises stein. Den er den første i den Harry Potter-serien. Og Signe sa at den Harry Potter-boken var til å motivere meg til å lære norsk properly. I don't know. Norsk er vanskelig, ok? Og nesten den Harry Potter-boken og norsk i skole hadde jeg tenkt meg å lære norsk litt via Duolingo også. Jeg synes at de fleste av dere har kanskje hørt om Duolingo fordi det er en kjempepopulær website som du kan lære 20 eller 30 forskjellige språk. Så jeg begynte å lære litt norsk på Duolingo mens jeg var i Halden. Etter semesteret i Halden flyttet jeg til Oslo til å være praktikant hos en bedrift som lager radio og public address systemer og utstyr. De fleste av de mennesker som jobbet der snakket engelsk, og den offisielle bedriftsspråket var engelsk, men fordi det var en norsk bedrift med mye norske mennesker, mye folk der snakket norsk i stedet av engelsk. Det semesteret var kjempegod for meg å lære å forstå nordmenn, men det var enda vanskelig for meg å snakke norsk, fordi jeg kjente ikke nok ord. Så ja, men den var kjempegod for meg å lære å høre på nordmenn som snakket norsk. Og litt etter jeg sluttet som praktikant hos den bedriften, jeg var ferdig med Duolingo-kursen også. Så i litt lengre enn et år har jeg gjort den hele norske Duolingo-kursen. Og så kommer vi tilbake til Harry Potter og De vises stein. Den første Harry Potter-boka som Signe ga til meg
den første uke jeg bodde i Halden. Rundt jul og nyttår 2016-2017. Signe og jeg og familien til Signe reiste til Florida i USA. Og på reisen for var jeg ferdig med å lese Harry Potter først. Så det var 1,5 år etter Signe ga meg denne. Jeg har prøvd å begynne Harry Potter i 4 ganger, og jeg har lest den første side 3 ganger uten å virkelig forstå hva den sa. Og den 4. gangen tenkte jeg at jeg forstod nok av hva den sa til å fortsette å lese hele boken. Og i Florida, i siste desember, var jeg ferdig med den. Så etter det, på bursdagen min på den 31. av januar i 2017, Signe ga meg dette. Og dette er den hele Harry Potter-serien. Og det var litt av en sjokk og en overraskelse til meg at henne ga meg alle 7 av de bokene i Harry Potter-serien. Men siden hun ga meg denne, har jeg lest den første, naturligvis. Men også den andre, Harry Potter og Mysteriekammeret. Og den tredje. Jeg var ferdig med den tredje, Harry Potter og Fangen fra Azkaban, i denne sommerferien. Så ja, jeg har lest 3 Harry Potter-bøker siden jeg har begynt å lære norsk. Og nå må jeg begynne med den 4., som er kjempetikk. Og det er Harry Potter og Ildbegeret. Etter det har vi Harry Potter 5, Harry Potter og Fønixordenen. Den er den dikkeste i den hele serien, og jeg ser ikke frem til å begynne med denne, fordi jeg vet at jeg skal ta meg måneder og måneder til å lese den hele boka. For et par måneder siden snakket jeg med en jente fra Ukraina, som sa til meg at henne har lært å snakke engelsk gjennom å lese Harry Potter-bokene. Så jeg er litt håpfull at jeg blir flytende på norsk etter jeg har lest alle av de Harry Potter-bøkene. Ok, så kommer vi til den grunnen for hvorfor jeg har ikke snakket norsk siden jeg har lagt den siste video på Polyglot Progress. Og det er for 2 grunner. Den første er bare at jeg har vansker med å forstå nordmenn, og jeg har alltid hatt vansker med å forstå nordmenn. Og det er bare fordi nordmenn snakker kjempefort, og de mumler litt. Også Norge har tusenvis av dialekter, og det gjør det litt vanskeligere til å bli vant til et spesifikk type norsk. Jeg har bare hatt vansker til å forstå nordmenn, og det gjør det lettere til å bytte til engelsk når jeg snakker med en nordmann. Fordi det er lettere å kommunisere med hverandre når jeg snakker engelsk. Og hver nordmenn snakker engelsk. Nesten hver nordmenn snakker engelsk. Så det er kjempelett å bytte til engelsk i stedet for norsk. Og det er ikke godt for meg å øve å snakke norsk med nordmenn. Og jeg vet det, og jeg vil forandre dette. Den andre grunnen for at jeg ikke snakker norsk
fordi jeg blir nervøs når jeg må snakke norsk til noen. Anxiety, basically. Og det også en del av grunnen for meg å bytte til engelsk når jeg har en samtale med nordmenn. Selv om jeg forstår den spesifikke nordmann jeg snakker med. Jeg bare blir nervøs til å lage feil og til å bli uforståelig til nordmenn selv. Så ja, det gjør det litt vanskeligere for meg å prøve å snakke norsk til nordmenn. I mitt hele norsk karriere har jeg hatt 3 samtaler med nordmenn. Den første var i Halden. Det var bare for min muntlige eksamen. Og jeg fikk en C i den, så det var ikke fantastisk. Etter det hadde jeg en samtale med et barn på en togstasjon i Moss, etter jeg kom fra ferien fra Horten, fra Signe. Og jeg hadde en samtale med det barn fordi jeg hadde kameraet mitt på meg, og han spurte meg om jeg kunne ta et bilde av ham. Så det var litt kult. Etter det, når jeg bodde i Oslo, hadde jeg et samtale med en måler, painter, som var i bygningen vår til å måle. Ok, så det var 2 årene av min prøve å lære norsk eventyr. Nå bor jeg i Trondheim i en leilighet med Signe, fordi Signe skal studere medievitenskap på NTNU her. Og jeg flyttet her med henne fordi jeg nesten ferdig med min egen studium i kommunikasjon. Så nå bor jeg i en annen by enn jeg har bodd før. Og for noen grunn betyr det til meg at jeg vil snakke norsk mye mer enn jeg ville snakke norsk før. Det føles litt som jeg en outsider i Trondheim. Det litt logisk, naturligvis, fordi jeg en outsider. Jeg nederlandsk, jeg ikke norsk, og jeg har aldri bodd her i Trondheim. Så ja, jeg en outsider, men fordi jeg bare snakker engelsk med nordmenn, det føles litt mer som jeg en outsider enn når jeg snakker norsk, synes jeg. Som jeg sa, nesten alle nordmenn snakker engelsk, men selv om det sant, det alltid litt lettere å kommunisere med nordmenn når jeg snakker norsk, morspråket deres. Så fordi jeg vil snakke norsk mer enn før, det kan være at jeg lager 1, 2 eller 3 flere av disse videoer som jeg snakker norsk. På den andre kanalen min, jeg synes at jeg skal uploade denne til Tom Knows What's Up, men hvis jeg lager mer videoer på norsk, jeg skal gjøre det på Tom Catches Up. Ok, så det alt for nå. Ikke glem å trykke noen av de positive knopper der nede, og vi ses snart. Ha det! Boja! En halv time. Det var godt.